etter norsk gullrush for riktig nok litt glisne tribuner i Sør-Korea, så har Lillehammer nå fått fornyet tro på at de har noe å tilby verden. En utgreiing peker ut vegen i fjor, og nå marknadsfører Lillehammer ideen om ny OL-søknad offensivt, blant annet på forsiden av VG i dag. Det er snakk om leikene i 2030 eller 2026. Ingunn Trosholmen, du er varaordfører i Lillehammer for Arbeiderpartiet. Hva slags OL er det nå dere tar til ordet for? Ja, nå tar vi til ordet for at vi kan ha et gjenbruks-OL, at det kan arrangeres med nøkternhet, og at vi kan vise verden at dette går an å gjøre på en langt rimeligere måte enn det som har vært veldig kostnadsdrivende de siste årene. Hva slags summa snakker vi om da? Dette i Korea, Sør-Korea, koster jo litt i overkant av 100 milliarder norske kroner. Hvor vil dere ligge? Altså, de som har arrangert dette tidligere har ulike måter å gjøre det på. Vi så jo at Sotsji hadde jo en samfunnsutviklingsdel. Altså, de har jo på en måte bygd opp en vinterdestinasjon. Sør-Korea har gjort det på sin måte, og Beijing har også en plan om å utvikle vinterdestinasjoner. De skal arrangere i 2022. Ja, de skal arrangere i 2022. Og det trenger man jo ikke å gjøre. På Lillehammer så ligger jo alle arenaene der. Vi har sagt at vi skal ikke bygge nye arenaer, vi skal ta hele landet i bruk. Skal bruke bare det gamle fra 94 da, eller? Bruke det som er, men hele poenget med dette oppspillet, det er rett og slett at vi vil ha OL til Norge igjen, og så har vi lyst til å starte den debatten. Det går an å legge ulike disipliner ut til andre deler av Norge, men få opp engasjementet for at Norge skal ha OL igjen. Det er 12 år til 2030. Det er klart at vi som en vinteridrettsnasjon skal arrangere OL fra tid til annen. Og nå er det 12 år til 2030, og det er like lang tid omtrent mellom 1994 til 2030 som det var fra 1952 til 1994, og da må vi kunne snakke om det. Ja, men da snakker vi om det da. Tage Pettersen, idrettspolitisk talsperson for Høyre, velkommen til Politisk kvarter. Tenker du at dette kan være interessant? Det er absolutt interessant å diskutere, og det er i hvert fall ikke min jobb å sitte her og si at vi aldri skal arrangere et vinter-OL igjen i Norge. Samtidig så tror jeg det er utrolig viktig at vi ikke lar den lykkerusen etter tidenes beste vinter-OL for Norge blende oss for alle argumenter i forhold til at det også er noen motforestillinger i forhold til dette her. Ja, men du er åpenbart skeptisk. Hva er det åpenbart skeptisk, og det handler jo om de erfaringene vi har etter Oslo 2022-prosessen, hvor jeg var en av tilhengerne i mitt parti den gangen, men hvor vi gikk på et skikkelig nederlag, og det nederlaget må både politikken og ikke minst idretten lære av før man reiser en ny debatt. Og bare det siste halvåret så har Telemark, Bergen, og nå Lillehammer kaster seg på banen og skal ha et norsk vinter-OL. Jeg vil jo si absolutt at Lillehammer har de beste kortene av de tre, men det viser oss bare at den diskusjonen må tas veldig grundig og veldig godt i norsk idrett før man kommer med den type utspill. Ja, hvordan skal du få til dette, Trosholmen? Det er jo akkurat det vi jobber med nå. Vi har lyst til å skaffe til veie så mye kunnskap som overhodet mulig. Vi har lyst til å få til en debatt, inkludere andre deler av landet. Og det som har vært litt uheldig, jeg forstår det Tage Pettersen sier her med at det var en vanskelig situasjon etter Oslo 2022, men vi kan ikke sitte og at alle peker på alle. Nå peker idretten på politikerne venter på opinionen, og så går vi en rundgang der vi på en måte ikke kan snakke om det. Og jeg tror det at nå har IOC sagt at de ønsker seg et OL tilbake til det originale. De har vel hintet og pekt på Lillehammer, og de sier ikke
kan komme oss i møte med midler. Da skal ikke vi slå hånda av IOC. Vi skal rett og slett følge de opp på blant annet det som de kaller new norm. Men hvordan tror du at du kan få med deg hele landet her? Da? Fordi du, Telemark har jo nettopp ikke fått støtte for sin 2026-søknad, og så må du utkonkurrere Vestlandet, som også vurderer å søke 2030. Nei, men kanskje vi kan sette oss ned og snakke sammen, begynne med det. Fordi at hvis det er sånn at man skal ha et nøkternt OL, så er det nødt til å bruke de anleggene som vi allerede har. Og da er det faktisk sånn at det er Lillehammer som har mange av de. Og så kan vi diskutere med Voss og Bergen og Trondheim, kanskje Oslo og Stavanger, om det går an å legge noen disipliner ut der. Pettersen, nettopp det vi er inne på nå var jo noe av det som ble så vanskelig sist. Nord-Norge mistet sitt Tromsø-initiativ, og så ble det vanskelig med Oslo. Hvordan ser du på denne konkurransen som faktisk eksisterer der ute nå? Nei, jeg har jo tatt i ordet for at skal vi klare å få et vinter-OL tilbake til Norge, så må det skje gjennom at vi bruker mye større del av landet i forhold til aktiviteten. Ellers så klarer vi ikke å få til det engasjementet som jeg tror er grunnleggende for å lykkes, altså et geografisk engasjement. Og jeg tror med all respekt ikke det er nok å legge et hundeløp til Finnmark for å få finnmarkingen til å synes at OL er en god idé, for gitt av dette skulle vært en OL-gren. Ja, det er en av ideene som ligger i kisten her. Men det overordnede spørsmålet jeg synes norsk idrett bør svare på er jo hvorfor skal Norge eventuelt arrangere et vinter-OL? Er det fordi at IOC ønsker å reformere seg selv? Er det norske skattebetalers oppgave å gjøre det? Eller er det fordi, som noen tar til ord for, at nå er det Norges sin tur igjen å gjøre det, fordi vi er en vintersportsnasjon? Eller er det andre svar på det spørsmålet? Det synes jeg er det altovergripende spørsmålet i denne debatten. La oss ta det med Lillehammer da, for i Oslo så var jo å bygge infrastruktur en del av søknaden. Hva er egentlig ditt og Lillehammers mål? Vet du hva, da vil jeg gå tilbake til historien og kulturarven. Vi er en nasjon som har bygd vår kulturarv på ski og på skisport. Vi er en av verdens fremste vinteridrettsnasjoner. Det er Pyeongchang et bevis på. Hvis ikke Norge skal arrangere OL fremover, så vil det oppleves også som veldig rart at vi skal komme og være med på festen, men vi ikke skal invitere til fest fra tid til annen. Okay. Så det ligger, for meg så er dette den største selvfølgelighet, at det, vi skal arrangere OL fra tid til annen. Det er selvsagt at et rikt land som er bærer av vinteridrettstradisjoner gjør dette, Pettersen. Er det et argument godt nok? Nei, jeg synes ikke det er et argument godt nok. Samtidig så skal vi selvfølgelig også være med på diskusjonen. Jeg synes det viktigste vi kan gjøre nå er å støtte Sverige i forhold til deres søknad i 2026, og så skal vi selvfølgelig også initiere en diskusjon i Norge, men da tror jeg ikke at Gerhard Heiberg og VG forside er det rette elementet for å initiere en sånn debatt. Ok, Politisk kvarter begynte med å nevne OL i Norge. Vi enda opp i Stockholm, visst nok, men takk til begge to. Programleder Håvard Grønli.